God morgon. Klockan är 1 och jag är så jävligt dev. Jag har glömt att ladda kameran, alltså fan. Michelle och hans kåre ligger en del och sover, så, men jag måtte så jävligt på do. Så snart så ska jag prova att väcka dem. Kanske jag ska bråka lite så de vaknar. Och så ska vi sticka upp till mamma och få frukost. Jag hade Periscope sånn en timme i natt eller noe. Det var sykt hyggeligt, men så gick mobilen min tom för ström hela tiden. Så nu skulle jag egentligen ta en dusch. Men så har jeg glemt igjen sjampoen og balsamen min hjemme, så da får jeg vente til Michelle og de våkner, så jeg kan låne balsamen av de. Nå er jeg på do, vi snakkes. Nå skal jeg opp til mamma og spise frokost. Hans kåre våkna ikke, men Michelle var våken når jeg kom tilbake fra do. Det var hyggelig. Så nå skal jeg laste opp til denne vloggen jeg har laget, redigert ferdig. Så det blir bra. Et steg nærmere. Her kan man skrike så høyt man vil. Nei, da hører de der borte også da. Skrik så høyt du klarer. Jeg klarer ikke å skrike. Du klarer ikke å skrike. Nei, så redde jeg halsen min totalt. Det var ikke spesielt. Det er så rart. Men to brødskiver er alt for mye, uansett. Jeg og Michelle har fått nøkler til campingvogna, til gammel campingvogn som Momo og Odd hadde når de var små. Nei, når de var små, når jeg og Michelle var små. Og der var det alltid så sykt mye sånn leker og sånn. Så vi skal sjekke om det finnes noe snadder. Se under vogna. Hva er under vogna? Ringspillet! Det er ringspillet vårt! Carrie, are you ready? Oh, so much spanner. Det er sikkert ingen din. Det er sikkert ikke dritt din, jeg. Det lukta helt ok her inne, kjente jeg nå. Her inne så var det do. Oi, faen. Åh, Momo, du roter sånn! Det er ikke doerne mer, nei. Nei. Nei vel. Husker du ikke de stolene der? Jo, men vi har jo sittet på de senest. Nei, ikke så, ja, ikke så lenge. Herregud. Oi, det var noe stort lys. Det er mygglys. Hm? Det er mygglys. Åja, det gikk ikke an. Askebegere. Solbriller? Nei, det var ikke. Det var vanlige briller. Kan ikke vi bare ta et sånt briller da? Jeg skal prøve brillene. Ikke noe man kan like. Ser ut som en sånn sexy teacher nå, eller? Du må gjøre sånn. Du må ta den ned på nesa. Åja. Are you talking to me? Det var skikkelig behagelig. Hva mer har vi her da? Masse kassetter. Ja, mixtape. Takk for sist, dette er denne. Tore Skogmann, hyggelig. Wow, det var ikke så mye spennende her ennå. Men det er masse flere luker her da. Oi, denne gikk opp. Der var det ikke en dritt. Her var det jo ikke en dritt leker da. Borti der nå. De der skapet. Ok. Fucking shit. Oi. Fryser. Ja, det var billigere før. Gamlingene har blitt mer griske. Men jeg ble skikkelig skuffet. Jeg forventet meg leker. Men det er jo kassettspillere her da. Her. Skal vi se om vi får på musikk, eller? Dere som ikke vet hva kassetter er, så ser de sånn ut. Og så må du spole litt tilbake. Og så må man spole dem med, hva heter det for noe? Blyant. Og hvis det kommer, æsj, de var klissete. Åh, jeg ble grønn på fingeren. Det kan ikke være så sunt. Og så etter disse, så kom CD-ene. Så heter det det. Tore Skogmann. Dragspelsorgel. Nei, takk. Sving Ingvars. Sbesta. Ole Ivars. Det er gøy. Tenk meg ødelegger den. Ja, men det er spennende. Nei, men hun bruker den sikkert ikke så søtt, da. Men det ser ut som han har hengt seg opp et sted. Jeg ville høre på Ole Ivars! Jeg ville egentlig ikke det, men... Borti her så var det masse sånn stier og sånn. Når jeg og Michelle var yngre så var vi mye på campingen og sånn. Så var det masse stier nedover her som vi pleide å gå. Som vi ikke fikk lov til, fordi elva var farlig. Den er farlig når du er liten. Bringebær! Er det marken? Nei. Nå er sur. Det er ikke akkurat den mest befolket campingen, men det er en camping som er veldig rolig, og sånn fiskecamping, og ja, eller koselig her da. Men vi kan lage sånn paradis. Og hva er en pinne? Men å finne pinne er ikke så vanskelig. Pinne!
Pinne. Nå har vi i hvert fall vært på Bøtta og kjøpt kjøttpølse og potetmos og vi skal ha middag. Så kommer det tredje søskenbarnet til meg og Michelle etterpå. En jente som heter Vanya, kjempesøt jente. Pinne. Finn du noe? Nei. Den var for hard. That's what she said. Her. Tante Pinne. Jeg husker det når jeg var mindre, så ble det alltid tegnet på grusen her, og så alltid når du kjørte noen forbi her, så ble det ødelagt, så ble jeg dritlei meg. Først en rute. Fy faen. Den var high-tech. Voksenparadis bruker vi lighter, ikke stein. Fun. Nå driver vi og lager middag. Vi er flikke, pølser og potetmos. Skal vi ha mer pølse enn dette? Vi har ikke plass til pølsen engang. Har du husket ekstra vann oppi nå da? Nei, finn det du da. Glem det der potetmos, det klarer jeg. Bare glem at jeg sa det. Oi, det var veldig fort. Ja da, det her kommer ikke til å bli bra. Jo, jeg har gjort en feil her før. Bare fortsett å høre. Jeg kan ikke prøve det. Ja. Dette klarer vi. Taper mer! Fort! Kjempefort! Han blir klumpet da. Ja, den blir klumpet. Den blir klumpet. Far igjen. La det svinge, la det rock'n'roll. Maten er snart klar. Nå har Vanya kommet til tredje søskenbarnet mitt. Hun gikk nettopp, hun er der borte. Hun og besmor, hyggelig. Nå skal vi gå tur. Er du klar? Klar for å gå tur? Svar da, kvinne. Er du klar for å gå tur? Ja. Tur? Skal vi gå tur? Ja, mommo som sa vi skulle ut en tur, sa. Jeg trodde vi skulle gå tur, jeg. Faen, jeg gleder meg til å gå tur. Hatt meg ordentlig sko og greier. Ja, skikkelig har du tatt på da. Jeg tar aldri på meg sko. Unnskyld, Ingun, hvis du ser dette. Nå har jeg lastet opp den ene videoen, eller den første vloggen. Harry Handel, kalte jeg den. Det tok 6 timer å laste den opp. Jeg har jo lagt den på planlagt, jeg har ikke lagt den ut enda, men det tok 6 timer å laste den opp med Momo sitt internett. Så jeg tror jeg driter i å laste opp de andre der, for å si det sånn. Åh, se humle! Kan jeg først ta en cola? Boksa der? Jeg beklager for at jeg har filmet veldig lite i dag. Derfor så stilte jeg dere spørsmål på Instagram om dere kunne komme med spørsmål til Moa enn my cousin Michelle. Sånn at jeg har noe å fylle. Au! Men jeg tror ikke jeg kan sette den her. Jo, det kan jeg! Yes! Da er vi redo. Nå er jeg klar. Jeg spurte om dere kunne stille spørsmål, og det bare hogler inn her. SME privat. Beste minne sammen. Har vi noen bra minner, tro? Bø i Sommerland er en av mine beste minner med deg, tror jeg. Når vi så på Asgeir. Ja, og så begynte det å regne, og så måtte han avlyse konserten. Du begynte å line og tog. Ja, det er veldig ganske. Og så da jeg sølte neglelakkfjerner under hele senga. Gjorde du? Det lukta helt jævlig, hele rommet. Sær? Halve flaska rant ut. Favorittserien deres at the moment. Min må være New Girl, tror jeg. Har du sett den? Ja, den er kaldt. Åh, den er så bra. Game of Thrones, ja. Hvor mange ganger cirka i året møtes dere? Max 2. Max 2 ganger i året. Det er veldig lite. Favorittsang? Den her, tror jeg. Ja, det er mid-level. Nå får jeg copyright, da. Kan dere si hei til Malin? Hei, Malin! Hei, Malin. Oi, ok. Hva liker dere best med hverandre? Vi hopper til neste. Favorittartister? Favorittartisten min, eller favorittbandet mitt, er Simple Plan. Det er alt for vanskelig. Åja, hvor kommer du til å bo nå, slash hvor bor du nå? Jeg bor i Oslo, og jeg kommer alltid til å bo i Oslo, tror jeg. Beste minne i 2015? Jeg vet ikke. Danvik, har du noe bra minne i 2015? Kiel. Du var på Kiel-tur? Ja. Jeg sier Kiel, jeg. Jeg sier Kiel, jeg. Heter det ikke Kiel? Jeg sier alt sagt Kiel. Hvor høy er dere? Altså, 1,66 eller 1,67 eller 1,68, jeg er ikke sikker. Jeg er 1,69, det står det på passet mitt, og jeg er høyere enn deg. Forelsket? Er du forelsket? Ja, jeg har jo kjæresten da, så ja. Jeg er også forelsket.
Hvem er forbildet deres? Mitt forbilde er yngre versjon av meg selv. For da var jeg så vågal, jeg tørte å gjøre alt. Hva liker dere best av aktiviteter? Jeg er veldig glad i å... Jeg vet ikke om det regner som aktivitet, om jeg er glad i å hoppe på trampoline. Det synes jeg er gøy. Du da? Spill. Ja, det blir ganske heftig det, så... Ja, svette mye da. Favorittpålegg på brødskiva? Ost. Jeg er jævlig glad i leverpostei, det synes jeg er digg. Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg har hatt 4. Jeg har 2. Hva er drømmejobben din? Min drømmejobb er pedleder i barnehage og leve av YouTube. Hva er din drømmejobb? Spillutvikler, eller spillprogrammerer. Faen, du skal gå på Damekneik der, for der var det en linje som heter spillutvikling. Hva liker dere å gjøre sammen? Det som er så greia med meg og Michelle, det er sånn der, bare vi sitter i bilen for eksempel, så ser vi hverandre i speilet, så kan jeg bare, og så kan hun bare, tilbake igjen, og det er det som er så jævlig digg med Michelle, at vi kan liksom, vi kan kødde så mye, altså. Så jeg vet ikke faen, jeg bare være tullerusker. Det er mitt svar i hvert fall. Ja, men jeg er veldig i det. Ja. Har dere god kontakt? Vi har fått det den siste tida. Mm. Det er jo bra det. Før så hadde vi ikke det. Favoritt mat? Gjøkaboller. Ja, gjøkaboller, ja. En ting dere liker med hverandre, og en ting dere misliker med hverandre. Jeg liker at vi er så like, og så liker jeg ikke at Michelle er veldig dårlig i å tape i spill. Jævla fittespill, faen, hva er det for noe dritt? Og så... Hva liker du med meg? At du er ganske... Ja, du er ganske... Så det blir litt sånn lik meg. Ja. Hva liker du ikke med meg? Altså, du er så lik meg. Hvem er best til å danse? Du. Skal vi ta en dans? Jeg kan ikke danse. Skal vi utfordre hverandre? Nei, jeg kan ikke danse. Du og meg, jeg kan ikke danse. Hvilket team er du på i Pokemon Go? Jeg er Veiler, og du er Mystic. Mystic, ja. Når du røyket, hvor mange røyk røykte du om dagen? En halv boks, nei. Halv pakke om dagen. Hvor mye røyker du nå? Jeg røyker nesten 20 pakninger i døgnet. Hvor lenge har du en snusboks? Den har jeg i 2-3 dager. Hva liker, hater du med å være jente? Det jeg liker med å være jente er at jeg har så mye å skylle på. Det er sånn, humørsvingninger, jeg er jente, eller jeg har mensen. Eller, herregud, hvorfor klikker du på det der liksom? Jeg er mensen. Det jeg ikke liker med å være jente er mensen. Du da? Tits. Tits. Liker å ha tits, det er greit. Ja. Det er sånn du kan gå inn på en bar og så bare, halla, kan jeg få den drinken? Eller nå har ikke jeg så mye tids å vise da, men ja. Har kusina til YouTube-kanal? Nei. Nei. Det beste som har skjedd i livet deres. Det beste som har skjedd i livet mitt er YouTube. Hvor mange abonnenter har du akkurat nå? 11.824. Jeg vet ikke om dere ser det engang. Jeg har fått meg sånn fankonto. Enda en? Vab Nelly. Verdens aller beste Nelly, tror jeg det står for. Det må dere følge. Vab Nelly. Greit. Godnatt.